Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så skal jeg snakke om neglelakk. Navnet på neglelakken kommer her, for det er bare fransk, så jeg prøver ikke engang. Det er de neglelakkene av den typen her. Jeg har 5 stykker, jeg fant ikke igjen i farta, men jeg ville prate om dem uansett. Fargen jeg har prøvd er da den ene jeg ikke finner, som er en lys beige farge. Og så er det den jeg har her, som jeg fikk i bursdag av Guro, som er Orange Triumph, som er 444, og de her er så utrolig bra. For det første så holder de fantastisk lenge, men fargene er så utrolig fine. De går på glatt, det blir ikke sånn skjoldete som noen neglelakker kan bli. Når du tar dem på deg, så kan det nesten bli litt sånn at du ser på en måte spor etter børsten da, hvis jeg kan kalle det det. Den her går på perfekt. Jeg tar på meg en base coat, så tar jeg 2 lag med farge og 1 lag med top coat, og neglelakken holder i hvert fall 3-4 dager, noe som er veldig mye bedre enn andre ting jeg har, så det er jeg veldig fornøyd med. De her er da fra L'Oreal, og igjen, navnet kommer opp her oppe. Jeg fant dem forrige uke, tror jeg det var, og da hadde ikke jeg sett dem før. Så jeg tror det her er noe ganske ny variant av neglelakken deres. Og jeg har ikke prøvd mye av L'Oreal neglelakken før. Jeg har prøvd noen av de som kommer i de veldig små, tynne flaskene, som jeg tror hører til den Color Reach-serien. De er jeg ikke så fornøyd med, men de her er bare helt fantastiske. Jeg gleder meg til å bygge opp samlingen min med forskjellige farger av den typen her. For noen av bursdagspengene mine så kjøpte jeg meg 3 farger, noen som dere kommer til å se igjen i en innkjøpsvideo, men jeg ville ha dem med her. Jeg kjøpte en lys rosa farge som kan passe fint i sommer. Det her er Jardin des Roses, som jeg tror betyr rosehagen på fransk, hvis ikke jeg tar helt feil. Så har jeg en mørk, dyp rosa farge, nesten litt sånn lilla, som heter Rubis Folies. Fransk, vet du. Excuse me. Og så har jeg da en blå farge som heter Cobalt Indecent. Men jeg er veldig spent på å bruke den her, fordi at jeg synes den fargen her var utrolig fin. Så kanskje det kan være en fin farge jeg tar på meg på 17. mai, for eksempel. Som sagt, jeg er super fornøyd med kvaliteten på de fargene her. De har en veldig bra fargeutvalg, men for meg så er det alltid... Det spiller ikke så mye rolle hvilke farger de har, for som regel så har de rød og de har svart, og det er jo det jeg bruker mest da. Men for meg så er det alltid kvaliteten som tels. For meg så er det viktigere at neglelakken holder lenger på neglene enn at jeg får et fargevalg mellom himmel og jord. Og de her holder lenge. Jeg er ikke en sånn person som gidder å ta på meg en ny neglelakk annenhver dag, for at det har jeg ikke tålmodighet til. Så de her passer perfekt for meg. Legg igjen en kommentar hvis dere har prøvd dem, og hvilken farge dere liker best. Og så snakkes vi. Ha det!